Nej men se där, jag ska vi se här hur det här ser ut. Det är lite videoinspelning här idag. Omvända kameran här, det är coolt. Då var vi tillbaka med en ny video. Johannes tankar i dagens video och ger lite verdi tillbaka igen. Idag ska jag alltså då visa dere hur jag redigerar video. Jag visar dere programmet jag brukar för att redigera video. Det är nämligen slik att du trenger att göra det så vanskelig för att kunna redigera video. Så idag ska jag lära dere LumaFusion. Bli med på äventyret. Så det är alltså då iPaden jag brukar för att redigera. Så da ga vi inn i redigeringsprogrammet og lærer dere å redigere på LumaFusion. Så LumaFusion er da en applikasjon som koster 219 kroner. Det er en engangssum, og da har du applikasjon for alltid. Den kan brukes på både mobil som en applikasjon, og det kan brukes på iPad. Veldig enkelt og greit å bruke. Så nå hopper vi rett inn til LumaFusion. Da er vi altså da på skrivebordet på iPad min. Trykker meg inn på LumaFusion her, og her ser dere at jeg allerede er inne i et prosjekt. Men jeg tenker at dere kommer helt fra begynnelsen av, så da er det slik at du nede bør trykke på plusstegnet helt nede til venstre, kan opprette et prosjekt. Når du oppretter et prosjekt, så navngir du prosjektet, da navner jeg dette prosjektet her for prosjektprøve. Så får vi da muligheten til å velge hvilken framerate vi skal redigere i. Da har jeg vanligvis pleid å redigere i 60. Frame-aspektet er jo da, det er jo selve formatet du da skal redigere i, og der har du en del forskjellige formater. Du har 16:9, som er typiske formatet for en Facebook-film. 9:16, som faktisk er formatet for å redigere en Insta-story, som gjerne brukes til en Insta-story-annonse. Eller for eksempel formatet 1:1, som er det typiske firkantede formatet du bruker for å redigere en firkantet Insta-story-film. Nå går jeg inn på 16:9, som er Facebook-formatet. Så da er vi inne i selve prosjektet. Når vi får opp prosjektet, så får vi opp en tidslinje. Meningen med denne tidslinjen er jo at du skal legge inn i klippene i tidslinjen, for å så klippe i tidslinjen. Det gjør vi altså da ved å gå inn på helt oppe i venstre kanten her. Da får du opp foto, iTunes, royalty free music, imported, titles, transitions, som er de forskjellige alternativene du kan bruke for å produsere og redigere denne filmen. Så da har jeg altså lagt ned klippet i selve tidslinjen. Da kan man altså da se klippet en gang, som vi gjør nå. Så hvis det har seg da slik at jeg ikke ønsker å ha musikk på dette klippet, så kan jeg gå inn på Edit, som ligger på høyre siden her. Gå inn på Musikk, som da står nede blant de fire alternativene nederst. Så kan jeg da ta opp og ned musikken, volumet på musikken. Så da velger jeg da å ta det helt ned nå. Så hvis jeg da ønsker å ta på en sang til denne her, til dette klippet, så kan jeg gå inn da på Royalty Free Music, som er noe som allerede eksisterer i LumaFusion fra før av. Vel å merke så pleier ikke jeg å bruke musikk derfra, for jeg liker som oftest å laste ned musikk fra forskjellige nedlastingsnettsider, blant annet Epidemic Music, som er en nettside jeg har blitt anbefalt av noen andre videoprodusenter. Så det som er så fint med LumaFusion, det er at det samarbeider både med Google Drive og med Dropbox, som gjør at du kan laste ned filer direkte fra de to plattformene og inn i prosessene. Drar jeg den sangen da, så dere ser, ned på den andre siden av tidslinjen for å få den sangen i bakgrunnen. Hvis dere vil klippe i et klipp, så trykker man på det klippet for å se hvor langt man har kommet i det. Og så har du saksen på høyre siden her nede, som du da kan trykke på for å klippe i klippet. Da kan du også velge å bevege på det klippet for å finne ut akkurat hvor mye du har lyst til å bruke av det klippet. Hvis man har lyst til å sette en tekst oppå dette her klippet i tillegg, så går man da inn på Titles. På Titles får du en rekke forskjellige valgmuligheter på hvilken type fonter du ønsker å bruke, og hvilken type oppsett du vil ha. Jeg pleier som oftest å bruke det vanligste oppsettet. Da drar du altså ned der det står Plain White, mener jeg. Rett ned på selve redigeringsprogrammet, eller i tidslinjen. Trykker du på Edit, og ved å trykke på Edit og Your Text Here, og på skrive på den skrive ikonet, så får du opp til hvilken tekst du har lyst til å legge på det. Så hvis jeg da har lyst til å legge på hei, hvordan går det med deg, så har jeg fått opp da den teksten i klippet. Da kan jeg gå inn og velge
hvilken font du ønsker å bruke på klippet. Kan du velge mellom en dusinvis av fonter. Da valgte jeg nå å bruke en som heter Futura Bold, som er en litt tjukkere font. Velger hvilken størrelse jeg vil ha på fonten. Og vips! Ved å gå tilbake igjen, så har du plutselig fått en tekst oppå tidslinjen igjen, og oppå de klippene. Så da har jeg både en tekst, jeg har klippet, og jeg har musikk, som da er tre komponenter sammen. Ja, dette her var dagens video. Jeg har prøvd å lære deg litt om LumaFusion. Det er jo da det programmet jeg bruker for å redigere dette her jeg lager på Facebook og Instagram, og som jeg også gjør for kunder. Jeg har gjerne lyst på en tilbakemelding. Hvis du synes at det var lærerikt, lik denne posten, eller gjerne kommenter. Er det noen flere temaer dere skulle ønske jeg kunne by mer på meg selv innenfor, så er jeg gjerne villig til det. Ellers så ønsker alle en riktig god søndag, og tusen takk for meg. Dette her var Johannes med atter en ny video. Peace!